det helt skjønt. Det er utrolig fredelig. Men nå kan fjorden her inne bli forandret for alltid. Det kan bli fantastiske greier hvis den får lov til dette her. Han ser for seg ei kunstig øy eller halvøy, opp til 150 dekar med tomter til næring eller bostad. Nei, det var vel kanskje varaordføreren i Kvinnherad da, så kom ideen i første omgang. Den er nok hentet fra Dubai. 3 store tunnelprosjekt i området skaper enorme mengder med stein, som nå kan komme til nytte. Ideen kan også løse et annet vestlandsk fjordproblem. Her er stort sett byggeforbud overalt. Det er rasfare, flaum. Og det som blir liggende ute i fjorden her er jo helt rasfritt. Og flaumsikkert og hva det måtte være. Varaordføreren får ikke napp for ideen sin hjå fjordfiskerne. Det må ikke ødelegge fjordene. Det må jo ødelegge en hel del av all den fisken som går her. Skepsis er det også politisk, selv om de fleste sier de vil gå for prosjektet. Somme frykter at kommunen ikke vet hva de er i ferd med å sette i gang med. I verste fall så sitter vi med svær steinfylling som ikke kan brukes til noe som helst, og alt liv i sjø er ødelagt. Det er rett og slett for tynt å gjøre et vedtak nå. Jeg synes det er ganske naturlig at noen er skeptiske til et sånt inngrep. Men jeg mener at det kan være av stor samfunnsnyttig betydning. Det er enda mange skjær i fjorden før Kvinnherad får si Dubai-øy. Men en plass må en nå dumpe all den steinen. Det er jo nok av plasser der det trenger stein å bygge opp, i stedet for å ødelegge denne fine fjorden her. Det er min mening da.